2. desember, og med 2. desember så kommer den andre utfordringen. Så vi skal nå trekke hvem som må ta den andre utfordringen. Og jeg tror den er jævlig. Blir det meg igjen da? Hva er den utsjekår? Etter gårsdagens maktdemonstrasjon av Mathias i sitronutfordringen er det nå klart for å lure uskyldige onanister på chatroulette, og det er Sondre sin tur. You want some of this? You want some of this, boy? 2. desember er jo toeren, og Sondre skal da pakke inn toeren sin i en BH på chatroulette. En bosom skal inn i de her, som den siste sier. Ok, hva sier Sondre? Norsk. Ja, norsk, chatroulette. Vi har ikke spilt den da. Hvordan er det? Nei, lenger fra. Skal vi se, lenger fra. Dit. Oi, kjempebra. Ja, der har vi en siden. Ja, litt lenger bak. Ja. Veldig bra. Der, perfekt. Vi skal få to folk som vi skal lure. Her ser vi da de nydelige brystene. Dette har blitt dårlig. Der er den. Hey man. Hey baby. Ah. You want me to take it off? Take your shirt off. No, I'm not gonna do it first. Der tar den av. Tar den faen av. Take it off. Okay, okay. Take it off. Oh god, oh god. Zoom it. Go. Oh, thanks. Ok, inntil siste forsøk nå. Jeg blir litt lei nå. Der dro han ut et brød. Det er så herselig og jævlig. I en sek. Sånn, nå! Jeg er litt... Så mange komplimenter jeg har fått til puppene mine. Ja, veldig. Åh, dæven, de der er bra pupper.